Hvis dere har lest i dag Vårt Land, der har det kommet kritikk mot dødelig maktbruk i Etiopia. Så vi har kommet så langt, så kampen går videre hvis vi holder sammen. Internasjonale medier har mye fokus akkurat nå i det som skjer i Oromia. Det er opp til oss, det er opp til hver enkelt av oss å gjøre det beste vi kan. Neste appellant er en menneskerettighetsbekjemper. En person som alle kanskje vet gjennom media, sosiale medier, Facebook, som poster ofte det som foregår i Oromia, og spesielt når det gjelder retur av flyktninger eller asylsøkere fra Norge. Han er talsmann for foreningen av 12. januar, en forening som arbeider for asylsøkeres rettigheter. Han er en psykolog og psykoanalytiker og menneskerettighetsaktivist. Ta imot Karl Eldar Evang. Tusen takk. Ja, litt høyere kanskje. Kjære venner, den siste tiden har jeg daglig fått forferdelige bilder sendt til meg i privat postkasse på Facebook. Det er bilder av etiopiske studenter og barn og menn og kvinner som er skutt og drept av politiet eller sikkerhetsstyrkene til myndighetene i Etiopia. Noen av de drepte har navn og bosted, noen har det ikke. Det er lange lister av personer. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med bildene, og jeg vet at folk ikke orker å se så mye av slike bilder. Og det er mennesker fra Etiopia i Norge som i desperasjon sender meg bildene, for de opplever at ingen snakker om eller reagerer på slakteriene. Jeg har lagt et annet bilde på veggen min. Det er bildet av tidligere statssekretær i Justisdepartementet, Göran Kalmyr, som stolt og smilende holder i hånden til den etiopiske utenriksministeren, Dr. Tedros Adhanom. Og bildet er fra 9. februar i år. Og de etiopiske myndighetene bruker dette møtet med en norsk regjeringsrepresentant og sier etter møtet at Göran Kalmyr said Norway recognizes the fact that Ethiopia is a country with economic and political stability. Men Kalmyr lyver i sitt skryt, og det gjør også etiopiske myndigheter. For det er ikke politisk stabilitet i Etiopia nå. Det er stor uro. Kjære venner, for 4 år siden holdt etiopiske miljø i Norge også store demonstrasjoner i 2012. Det var fordi det den gangen ble forsøkt inngått en returavtale med de etiopiske myndighetene. Og vi var sjokkerte fordi den norske regjeringen den gangen stolte på myndigheter som gjorde menneskerettighetsbrudd, og som har kjent fra mange rapporter av Amnesty International, Human Rights Watch og andre, som en menneskerettighetsversting. I dag må vi protestere på nytt. Jeg har skrevet at den norske regjeringen lyver om stabilitet i Etiopia. Thank you. Thank you. Den etiopiske statsministeren gikk ut for et par dager siden og sa at Etiopia er en øy av stabilitet i et hav av uro i Afrika. Vi ser at den etiopiske propagandaen nettopp fremhever stabiliteten, og vi ser at norske myndigheter har bidratt til å gi
de kort på hånden og late som om det stabilitet. Men det ikke stabilitet. Det ikke stabilitet når det kastes granater og skytes inn i folkemengder og dreper studenter og barn som protesterer fredelig. Det ikke stabilitet når folk henges opp etter armene og piskes. Og det ikke stabilitet når voldtekt en metode til tortur og pressmiddel. Og det ikke stabilitet når elektriske støt mot fotsålen brukes av regimet. Det alt annet enn stabilitet. For hva slags stabilitet det? Det en stabilitet som bygger på terror, terrorisering av store folkegrupper. For hva slags liv det som for romene i Etiopia nå? De mister sine unge studenter, familiemedlemmer kan bli arrestert, ingen vet hvor det blitt av de. Det vanskelig å vite hva som skjer, omverdenen vet lite. Etiopia forsøker å holde et jerngrep på informasjonen som kommer ut. Mange stater har økonomisk samarbeid med etiopiske regime, og protestene fra regjeringen, inkludert den norske, den britiske og andre, uteblir. Human Rights Watch en av de få internasjonale organisasjonene som rapporterer fra det som skjer i Etiopia. Og det fordi myndighetene kaster ut uavhengige organisasjoner. I slutten av forrige måned så kom Human Rights Watch med en rapport som har vært om det som har vært et regulært opprør i Oromo-distriktet helt fra november og fram til nå, og som fortsetter. Jeg leser et par sitater fra Human Rights Watch rapport. Human Rights Watch has not been able to verify the total numbers of people killed and arrested given restrictions on access and independent reporting in Ethiopia. Activists allege that more than 200 people have been killed since November 12th. Based largely on material collated from social media, videos, photos and web posts. Available information suggests that several thousand people have been arrested, many of whose whereabouts are unknown, which would be a forcible disappearance. And there are children involved in the demonstrations, and there are children killed. Gudina, a 16-year-old 10th grade student from Arsinegel, described the authorities' response to a protest early in December. All the schools got together and took to the streets. As we protested, tear gas was thrown, we kept marching, and then from behind we heard bullets. Many students were hit and fell screaming. One very young student from my school I saw had been shot in the throat and blood was pouring. I have dreams every night of that student. A 22-year-old woman told Human Rights Watch she was arrested the night of a protest in late December and taken to what she described as a military camp in Borana zone. She was held in solitary confinement in total darkness. She said she was raped on 3 occasions in her cell by unidentified men during her 2-week detention. She was frequently pulled out of her cell and interrogated about her involvement in the protests and the whereabouts of her 2 brothers. Human Rights Watch sier det har vært nesten daglige drap i hele 2016. At det har vært massedemonstrasjoner, og at myndighetenes aksjoner mot demonstranter fortsetter. Göran Kalmyr, som var i Etiopia, og som var den som sa ordene om stabilitet i Etiopia, samtidig som de unge menneskene ble skutt rett ned, kvinner ble voldtatt av politiet, og mange forsvant etter arrestasjoner. Han har skiftet arbeid. Men den norske regjeringen har ikke dementert disse ordene. Dermed mener jeg at den norske regjeringen lar seg bruke i etiopisk propaganda.
De støtter på en måte opp ved sin passivitet. Gøran Kalmyr sa også, liksom for å si at det var en seriøs samarbeidspartner han hadde i den etiopiske utenriksministeren, at han var en kandidat til en høy stilling i Verdens helseorganisasjon. Jeg synes det er utrolig naivt, eller er det kynisk? For det den norske regjeringen er taus om, det er helsen til de som blir slått helseløse, de som blir voldtatt, de som blir torturert, og de som blir skutt og drept av regjeringen i disse dager. De er tause, for det passer ikke med det bildet de tegner av en stabil og troverdig samarbeidspartner. Regjeringen er så opptatt av å fremstå som gode eller effektive på retur, at de er i ferd med å miste og undergrave sin egen troverdighet på menneskerettigheter. Og det skal vi ikke la dem slippe unna med, det skal de konfronteres med. For det de nå gjør, er å gjøre avtale med et regime som forsøker å slå ned et opprør med alle midler, og i denne tiden er det ekstra farlig å komme på å returnere noen fra Oromo-befolkningen til Etiopia. Takk for det. Jeg har ikke noe ord, Karl Eldar. Det er en rørende tale. Du har mer fakta enn meg som står her fra Arsinagille. Det jeg kan si er at vi ser frem til å samarbeide med foreningen av 12. januar, og vi holder kontakt. Og tusen takk. Neste appellant er menneskerettighetsaktivist, Oromo-bekjemper. Og han kommer til å holde en appell på veggene.